ekstra tips fra meg er når dere bruker Elf Mural Glow, som ser slik ut inni, det er at dere bruker denne børsten, Elf Professional Total Face Brush. Ja, den er tjukk, veldig tjukk, og den er veldig god. Det dere burde gjøre, det er å riste litt på den, så ikke det får så mye på toppen. Dyppe hardt. Du skal ikke se så mye på den her, så dypper det ned lokket. Gjerne børste litt rundt og dyppe litt. Så er det viktig å smile og påføre først litt grann. Og så hvis det ikke kommer så mye, at dere kan begynne å dra litt lenger. Skal jeg vise dere. Naturlig glød, og det er kjempefint. Disse to kan du få billig på iSleepsandFace.no.